Our own bands, Ellers OM. Our own bands. Her er gøyde, men her er kersken til. Bare hele omgjøringen av alle. Kersken til, gjør det god alle. Det var den, det var noen skuld mantra som kjent. Det var det som i det, det ikke en uvei, så det var det. Paradigmeskiftet her, jeg holder over til. Det televiden, jeg tåler på tilsettet, vet du. Det han der. Har ikke nevnt. Mushroom, well, chaos, litigi. Du vet aldri hva slags joker jeg fryser på. Skikke gutter. Nei, det bare morgenblad, det litt noe balanse. Nei, ja, det bare band og morgenblad. Det beste skiva, det svarte ut, det svarte ut. Jeg er så veldig svarte ut. 45 grade. Nei, ja, det var han der. Adolf Kali. Chevy, ready. Halla, Mr. Squire, halla, lommeboka mi. Det er stygge hjem igjen, mener jeg, bor. Det er litt sånn, det er fysien, ja. Jo, han burde høre, let's do that one, Mr. Squire. Det er Ingeborg, det. Det er Ingeborg. Ja, jeg har det, Ingeborg. Det hører jeg, Ingeborg, jeg er doktoren din, da. Her er overvåka, doktor. Det er aldri sikkert, da. Han er på Skorpus, nå er det. Kjenner han der hippie-kiss og hippie-rød. Jeg vet ikke hva han vil. Ja, han er på arkadene. De gjør de bank til bank her. Han er arkaden. Det er han ikke. Det er egentlig ikke. Han er boligen. Han er reptilparken. Hvor er det så? Ja, ikke han er Mikael her da. Ja, Mikael han er svenske muskelmannen. Den svenske anaconda-konen. Superskrull 666. Sera, Skrill. Og hva faen med... Streks. Det er ikke så lyst til å få play på, men vi kan jo prøve.